eller? Nei. Ikke være med trene? Skal du hjem? Ja. Skal du ikke være med trene med disse som har sånne gule vestre? Se på det, ja. Se. De leter etter noe ting. Der kommer du opp da. Tror du de finner det de leter etter? Nå kommer det enda flere som vil lete. Sånn da, det er ordentlig. Det er ordentlig. Det er ordentlig. To til. En, to. Da kan du løpe. Det har gått 30 sekunder. Hold opp. Olav, kontrollert til. Slager du det? Opp og løp. Jeg må prøve det. Jeg må ta med tre også. Så jeg klarer det. På neste runde. Opp og løp. Petter, kom igjen. To til. En, to. Opp og løp. Erik, opp og løp. Olav. Opp og løp, opp og løp. Så da, opp og løp. Kom igjen, kjør på, kom igjen! 1 minutt er passet. Nils, etterpå. På 10 stedstopp her. Nei, nei, du burde ligge. Man kan jo ikke ligge. Skal du ligge så på veien? Ja, men det er kjøpefint. Opp og løp. Det ser lettere ut enn hva det er, det kan vi si.